en liten svipptur til Oslo, og vupp, så treffer vi på Alvorbakke. Hei! Hei du! Norges styggeste rom. Men nå skal vi ikke snakke om det, Halvor. Hvis du fikk velge en kjendis som du tror har et stygt hus som bør fornyes, hvem ville du valgt? Det er mange å ta av, ja. Men om jeg skal være litt egoistisk da, og tenke litt sånn at jeg har lyst til å flørte litt, Kåre Conradi. Jeg tror han har behov. Jeg er overbevist. Så du liker Kåre Conradi? Åh, det er et eller annet godt der. Ja, det er det. Men jeg tror han sliter. Men sliter med hva? Hjemme. Åh, ja. Med Lene Marlin? Nei, med orden, ikke med Lene Marlin. Det er sikkert kjempefint. Ja. Men jeg kan godt tenke meg at jeg lærer han å vaske litt og kanskje male litt sammen med Kåre Conradi. Og gjerne en sommerdag da, hvor det er litt varmt. Vi må kanskje være litt mindre klær på når vi skal male. Så deilig det hørtes ut. Ja, jeg tror det. Jeg tror dere hadde vært sammen i kjønnforening. Ja, jeg tror det. Ja.